aufpassen, du kranker Soldat!
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må overleve. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette frem med Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det er her det visste du gjør det kan for meg.
Der er vannet. Thank you.
Der er kaien. Tyskerne er oppe og bare tungtvannet der. Thank you.
jeg bør holde. Dette må være bildet vi har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Thank you.
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Achtet på eure Sichtlinjen! Den med tanken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det mer igjen. Jeg må få meg litt. Alarm! Alle patruljer müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen!
tungt vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Weiter!
så stolt av deg, Solveig.